Tilbake til den tida da Ole Gonsjarenko var på topp, og alle løpere fra Sovjet hadde velutviklet kropp. Og på Bislett var det stimbraki, publikum de kom i samlet flokk, og de fleste hadde te med noe godt i. Da var skøyter nei, men ingen flopp. Og selv vår kjære landsfader Einar Gerhardsen var med, og ved hans side satt fru Erna, og som så mange kunne se, så fulgte hun Gonsjarenko med lange øyekast. Hun sa, se på de lår, og Einar reagerte ganske kvast. Han noterte i programmet rundetid 41, rødt møtt lett kledelig og tørke nesa si for snør. Og så Sjelikovski, som manglet høyre arm, han gjorde sine saker bra og oste av russisk charm. Det var det glade 50-tall da Bislett var skøyte metropol, og jernteppet i Sovjet var så tjukt at det slapp ikke inn sol. Men Ole Gonsjarenko var Vernas ideal. Hun sto der med blanke øyne og sa, den mannen er fenomenal. Hun noterte i programmet rundetid 41, rødt møtt lett kledelig og tørke nesa si for snør. Også Sjelikovski, som manglet høyre arm, han gjorde sine saker bra og oste av russisk sjarm.